Hvem Alexandra Malene Paulsrud By? Det meg. De aller fleste hater sånne mennesker som meg. Og de synes at jeg avskyelig. Jeg Kjell, bussekompisen min. Han skuffer aldri, han alltid for meg. Din far hadde jo håp og drømmer for deg. Hva var dine håp og drømmer da du var liten? Politi. Du skulle bli politi? Ja. Skulle redde verden, ja. På den måten at jeg skulle bekjempe kriminalitet. Han var gullgutten min. Før ting begynte å gå gærent. Jeg springer. Jeg føler at jeg ikke kan bo på et hotellrom uten at jeg lyver for noen banker på døra. Det vel det at jeg har gjort en kriminalitet som har gjort at jeg har fått en del folk etter meg, og at politiet etter meg. Harald multikriminell. Ingen moral, ingen skrupler. For dere som lurer på hvordan jeg får tak i kvinnfolk, så swiper du alle sammen og hopper på en match. Tror du at Harald elsker deg like mye? Det tror jeg. Du tror det? Ja. Det mest morsomme er at når jeg hadde fått bilene parkert hos meg, og hadde tømt henne for 1 000 000 kroner på kontoen min, så ville hun være med videre. Jeg jobber som utreder, og jobben min er å jakte på etterlyste biler. Hvis noen risikerer å prøve å skade meg eller true meg, ja, det jo dem som får en straffesak på seg, jeg som får voldsoffererstatning og sånn. Du har jo Norges beste advokat. Ja. Det jo helt sjukt at du kommer egentlig bedre ut av det enn ja, den du synlig. Det ingen tvil om det, men det sånn det har blitt. Så det sånn systemet her. Jeg vil ikke ha noe på 100-lapper. Jeg vil ha mer. Mye penger. Du fikk nytt personnummer. Ja. Hva skjedde med historikken din da? Vi slettet den. Du har 2,2 millioner i lån. Du tror på kjærligheten, jeg tror på pengene dine.